Hei, og velkommen til oppgaveløsning I matte 2. I dag skal vi se på arealet av to kryssende sylindre. Nærmere bestemt så skal vi se på arealet av sylinderen x I andre pluss z I andre lik a I andre, som ligger I sylinderen y I andre pluss z I andre lik a I andre. Og dette blir da to sylindre med samme radius, som ligger 90 grader på hverandre. Så da starter jeg med å tegne opp en liten skisse av det. Ok, nå kan vi jo tenke oss at disse to sylindrene like tjukk. Og så lar vi y-retning gå her, og x-retning gå her. Og så går z ut fra tavla, så vi ser på de to sylindrene ovenfra. Og da vil dette være sylinderen x I andre pluss z I andre. Lik a I andre, og dette vil være sylinderen y I andre pluss z I andre, lik a I andre. Og det arealet vi da skal finne, det arealet som ligger under sylinder nummer 2 her, I det området her. Og for å løse denne oppgaven så trenger vi å huske på to ting, og det hvordan vi finner arealet. Det arealet av en overflate på, I tre dimensjoner, det dobbeltintegralet over området ganger med flateelementet. Og det flateelementet her kan skrives på en spesiell form hvis vi kan skrive z som en funksjon av x og y. Da vil vi ha at ds lik kvadratrota av 1 pluss gx I andre pluss gy I andre dx dy. Hvis vi går ned til xy-planen. Så da blir planen for oppgaven å gjøre tre ting. Først så finner vi ds. Så finner vi integrasjonsgrensene, og deretter så løser vi integralet. Så da kan vi starte med det første, og finne et uttrykk for flatelementet ds. Ds lik 1 pluss gx I andre, pluss gy I andre, dx dy. Hvis vi kan skrive z som en funksjon av x og y. Og det kan vi gjøre her. Hvis vi tar og ser på ligningen for den første sylinderen. X I andre pluss y I andre. Vi gikk a I andre. Nei, z I andre med det. Og løser for z, så får vi z lik pluss minus kvadratrota av a I andre minus x I andre. Så hvis vi nå konsentrerer oss om den delen der z positiv, så ser vi på halve arealet. Men da kan vi jo bare gange med 2 til slutt, fordi at arealet samme på oversiden og undersiden. Så vi fortsetter med å bruke z lik kvadratrota av a I andre minus x I andre, lik g av x I. Og da kan vi finne arealelementet vårt. Vi har finnet gx og gy. Så da starter vi med å finne gx. Og da må vi derivere det uttrykket her. Da får vi en halv. 1 over kvadratrota av a I andre minus x I andre. Ganger med minus 2x. Som blir minus x delt på kvadratrota av a I andre minus x I andre. Og gy vil være 0, siden vi ikke har noe y-avhengighet I z her. Så da har vi funnet flatelementet vårt ds. Da kan vi gå over til å se på integrasjonsgrensene. Og da fortsetter vi med
å sette ligning 1 og ligning 2 like hverandre. Og hvis vi gjør det, da får vi x I andre lik y I andre. Og hvis vi nå vil integrere med hensyn på y først, så får vi y lik pluss minus x, som da gir oss grensene minus x, mindre enn lik y, mindre enn lik x for y. Og da gjenstår det å finne grensene for x. Og her det viktig at vi passer på å være I en kvadrant om gangen, fordi sylinderen symmetrisk. Så vi må la x gå fra 0 og opp til a, som radiusen på sylinderen. Men da må vi her igjen gang med 2, fordi at vi holder oss I en kvadrant. Og da, så da kan vi gå over til å sette opp integralet for å finne arealet. Vi har at a lik dobbeltintegralet over arealet på sylinderen. Og I xy-planet vet vi nå at dette dobbeltintegralet ganger eller av 1 pluss gx I andre pluss gy I andre. Men så delte vi da området I 2 når vi gjorde et valg her, så vi må gange med 2. Altså dx til y. Og I tillegg, når vi valgte grensene våre her, når x går fra 0 og til a, så må vi igjen gange med 2. Så vi må totalt gange med 4, hvis vi vil at okay, vi integrerer resten med y først her. X. Hvis vi vil at y skal gå fra minus x til x, og x skal gå fra 0 til a. Så nå kan vi bare sette inn verdiene vi har for gx og gy. Så vi har 4 ganger integralet fra 0 til a, og fra minus x til x, av kvadratrot av 1, pluss x I andre, delt på a I andre, minus x I andre. Og så husker vi at gy var 0, så får vi dx her. Så fortsetter vi å regne ut. Og her får vi a delt på kvadratrota av a I andre minus x I andre. Di dx. Så lar vi dette være lik stjerne. Og så fortsetter vi på toppen. Og løser for y først. Så får vi 4 integraler fra 0 til a. Når vi har løst for y så får vi 2x. Vi har 2xa delt på kvadratrota av a I andre minus x I andre. Dx. Så løser vi for x. Da har vi 8a foran her. Og så får vi minus kvadratrota av a I andre minus x I andre fra 0 til a. Da ser vi at når vi a, så har vi 0. Så da står vi igjen med 8a minus, ganger med minus, ganger med minus igjen, minus 1, minus kvadratrota av a I andre, for det x likner. Og dette blir da 8a I andre, som da arealet vårt. Da vi ferdig med oppgaven.